alt det greier. Lekeland, premiere 18. september. Revy, det er sjanuar det. Same, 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 same on you. Same, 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 same on you. Same, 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 same on you. Hallo! Hallo! Jeg bare lurte på om det var mulig for meg å smette innimellom her, jeg. Til nå tror jeg ikke vi helt på bølgeling der, altså. Og hva det du hadde tenkt at du skulle smette innimellom henne, da? Nei, du skjønner det at jeg skal på konferanse i dag, om en ny jobb som jeg satser veldig på, og så tenkte jeg at jeg skulle fikse litt på frisyren. Hvilken frisyre, da? Jeg bare tuller, altså. Å, Gud, nei, du skjønner, det var så munter stemning her før du kom, skjønner du. Du, si meg en ting, har du vært her før? Nei, du, jeg bare gikk forbi her, så så jeg disse flotte plakatene her i vinduet, og så tenkte jeg at jeg kanskje... Akkurat, altså, for at hvis du hadde vært her før, så hadde jeg kjent deg igjen på dette håret her, altså. Ja, så skal du i konferanse, altså. Mm, og den jobben, den tror jeg virkelig er noe for meg. Jeg har sånn selvtillit i dag, og det er så viktig det, hvordan man føler seg. Ja, men jøss, her ser den jo rett ned i hodebunnen her. Ja, det er kanskje litt tynt, ja. Men du... Noe sånt kunne jeg tenke meg. Det er en optimistisk frisyre. Nei, det er struktur det der. Ja, struktur. Ja, jeg ser vel det. Det ser veldig strukturert ut. Det er akkurat noe for meg. Ja, altså, du, dette her er modeller. Du skal ikke bry deg om det, du vet. Du, hvordan belysning er det der du kommer av? Belysning? Ja. Nei, du, det aner jeg ikke. Nei, for at det at du ser så ille ut nå, det har mye med neonlys å gjøre også, det skjønner jeg. Huden blir sånn ekstra fæl, liksom. Du får passe på at du ikke setter deg før noen av de andre, da, vet du. Sånn at ingen blir stående sånn og ser rett ned i hupet her. Her er det veldig tynt, altså. Du, jeg har ikke tenkt så mye på dette her, jeg. Det burde jeg kanskje ha gjort. Det viktigste er at man har noe inne i huet, ikke sant? Det synes jeg er veldig viktig. Jo, jo. Det er klart det, men... Jeg sitter og tenker på denne jobben her, ja, og jeg føler meg liksom så... Passat! Ja, jeg var så sikker på dette her, men av en eller annen grunn så vet jeg liksom ikke. Nei, du vet ikke, nei. Du, jeg vet sannelig ikke selv, ja, altså. Ja, kanskje vi kunne tatt litt av luggen her, altså. Nei, så tror jeg ikke det er stort å gjøre her, eller? Du, en god sjampo, skjønner du, det kan gjøre underverker, altså. Jeg har en ekte ginseng-sjampo her, jeg er fra Shanghai. Og det var rådyr, altså. Jeg tror jeg ville spandert noen kroner, jeg, med det håret der. Du vil vel ha noe flassmiddel også, da? Flass? Jeg har da ikke flass. Nei, men det kommer du til å få. Du, flass, det ligger latent, det skjønner du. Så når sola står rett ned i dette håret her, da kommer flassen, da. Jeg får ta en av den nå, da. Ja, du får gjøre det. Det blir 780 kroner akkurat, det. Nei, du, se her, er det noen som har glemt igjen hatten sin? Se på den, da. Jeg lurer på hvem det er sin, jeg. Det er min, det. Passet er jo i grunnen bra, skal vi se. Ja, men du skjønner at det ble jo kanskje litt bedre, liksom? Ja, du, det ble mye bedre, det. Du, det ble helt topp, det! Du, denne jobben, den kommer du til å få, det er jeg helt sikker på. Ha det bra! Vi synger! Hvis ikke, så får du ta en telefon til Circus Arnardo, da, vet du.